Are you clear? Ready to race? Det er også sett av ditt sted, så kommer opp her Monsen midt inne der, og Monsen og prøver å gå på inner av Skullerud, det går ikke. Da er det Skullerud som greier å ligge tett gjennom den første svingen der oppe, før han opp her Monsen da. Ja, med oss i treningssvingen, Skullerud da i ledelse, skal Olsen prøve seg på inne. Skullerud blir noe brei, men får også med seg farten, så da, det klarer ikke Olsen å utnytte uten at han klarer å legge seg opp på bakgrunnen. Ja, Skullerud i føringen er åpnet på 37.03. Det kan Olsen dra nytte av, men det skal jo også være nok til å komme seg forbi. Da. Men så går Olsen inn i atakkoret, gjør seg ferdig med det. Få med seg setta nå, så da blir det ikke kikker bakken. Da er det bare Reiakvam som går opp på en annen da. Suttfullføreren går opp på annen, og da skal Oppheim Olsen prøve å kjøre inn det. Det er det første han har å gjøre nå, men i tinten fortsatt ny fører i denne plassen egentlig, Jørgen Skullerud. Ja, men så gjør Skullerud feil her også. Ja, det gjør det. Den der målsingen, det gjør ikke Olsen å få seg mer fart ut, og da blir denne luka med en gang litt kortere. Større fart der nå, og går foran inn i Citroën-svingen der. Men det er fortsatt fremme der Skullerud, men han skal ha en tur i alternativen på siste runden sin, Jørgen Skullerud. Inn på 1.49.74. Kommer det med slåss og skikkelig bak deg? Nei, det gjør du ikke. Det er oppe her forbi, og Reiakvam går forbi. Du greier vel å holde deg foran Zetland. Ja, men så skulle du lovlig brei der i inngangen på sitt egen siden. Nå kommer Zetland seg forbi, da får dere skulle tilbake på den fjerdeplass. Ja, det er oppe her Monsen som må ta dette her. Det er oppe her Monsen, Trøndal tar det på 2.27.64. Foran er Reiakvam 2.28.55, Tom André Zetland 2.29.25, og Jørgen Skullerud 2.30.98.